Norge er fullt av muligheter. Fullt av tilrettelagte, planerte næringstomter. Fullt av infrastruktur, smilende innbyggere og innovasjonskultur. Fullt av høyhastighetsfiber, skattelettelser og velvillige kommunestyrer. Hva gjør Hegebostad til noe spesielt? Vilje. En vilje til vekst. En vilje til å tilpasse seg. En vilje til å komme næringslivet i møte. En vilje til å skape et levedyktig, attraktivt og fremtidsrettet nærområde. Hegebostad vil vokse. Vi vil invitere. For å sikre den veksten Hegebostad ønsker og fortjener, har vi nå tilrettelagt nye Eiken næringspark for de som er på jakt etter det beste Sør-Vestlandet har å by på. 50 dekar med nyetablerte, byggeklare næringstomter, lokalisert like med anerkjente Eiken mekaniske verksted. Midt i Vest-Agder. Med kort vei til Stavanger, enda kortere vei til Kristiansand og kun 18 kilometer fra Sørlandsbanen. Hegebostad er kjent for sin storslåtte natur. Lange industritradisjoner, kvalitetsbedrifter og rike kulturminner. Forlistalandets strender, gytende laks og fantastiske skianlegg i umiddelbar nærhet. Det er noe helt spesielt. Og det er verdier vi vil bygge på, nå som vi begir oss ut på vår mest spennende og fremtidsrettede satsning noen gang. Velkommen til Hegebostad. Velkommen til Eiken Næringspark. Vi vil bli med oss.